RAK er en vekstbedrift på revetall I hjertet av Vestfold. Vi tar imot brukte møbler, renoverer og selger I vår bruktbutikk, Olgars, som ligger I Re på Brår. Der kan vi også tilby andre produkter produsert for andre vekstbedrifter. Vi har en egen lakeringsavdeling som bidrar til å gi gamle møbler et kjempeflott løft. Har du inventar eller utstyr som andre kan ha nytte av? Så kan du gjøre en henvendelse til Olgars. Der kan du treffe våre arbeidstakere og ansatte hver dag fra mandag til lørdag. Vi har en satsning på retromøbler som vi pusser opp og gir et nytt utseende. For oss god service og god kvalitet viktig på alle våre tjenester og alle våre produkter. Vi vil at alle våre kunder skal bli veldig fornøyde med det vi utfører for dere.